Så prøv å få og litt mer litt samkjør. Vet du hva, jeg blir altså så sliten av å se på det. Og da må jeg roe meg ned med potetgull. Det som baler for meg. Oi. Vet du hva, jeg skjønt, nå må jeg gå og lage fargefjernsyn. Hvor skal jeg stå? Skal jeg stå her? Står jeg der? Ja, jeg står her. Velkommen til sending. I dag så skal vi møte tre sterke mennesker med tre veldig, veldig sterke historier. Jeg blir gjerne av dere, jeg er bare bort med deg. Veldig velkommen til dagens sending. Vi har tre helt fantastiske gjester. Ta vel imot. Du, jeg starter med deg. Du altså forfatter. Oppegående mann, om jeg kunne kalle deg. Ganske oppegående. To bein, to armer. Ikke sant? Så gir du altså ut en bok om Skottland. Ja, men mennesker som bor... Og der har vi en link, fordi da har vi altså Jannicke Østerås. Skottland, du har jo også et forhold til Skottland. Ja, eller nevøen min studerer der. Ja, ikke sant? Går han da rundt i sånn rutete kilt? Kanskje, det vet sånn, jeg ikke. Hva har du under kilten, Rutt, tenker jeg. Og dette med ruter, da var vi på deg. Fordi du er veldig opptatt av dette med flyruter, vet jeg. For du flyr veldig mye til musikkfestivaler. Blir du nervøs før du går på scenen? Det hender jo av og til. Ja, for jeg blir veldig, veldig nervøs. Når jeg blir nervøs, så begynner det å putre i magen. Jo, det putrer skikkelig i magen. Ja, men hva var det? Det er som å sluke en stor gryte med chili con carne. Jo, det er det. Dere vet hva jeg mener, publikum. Gjør dere ikke det? Det kjenner jeg. Det er liksom at det står sånn og putrer. Har du det sånn? Nei. Dere, vi har en gourmetkokk som ikke har spist chili con carne. Det er gøy. Det er utrolig gøy. Det er veldig gøy. Hva? Hun har ikke spist chili con carne. Det som ikke er så gøy, det er at du som barn mister moren din. Ja. Hun dør. Ja. Hvordan var det egentlig for deg? Nei, det er klart hvor gammel var du? 7, 8, 9, 9, 9 år? 9 år. Hvordan var det for deg? Det var jo en veldig heavy opplevelse. Heavy, ja. Da vi på deg. Du holder på med heavy metal. Ja. Kvinnelig heavy metal-artist, norsk. Det forteller jeg faktisk. Det er bra. Det er veldig bra. Men hva slags forhold har du som gourmetkokk til heavy metal? Jeg synes det er helt ok musikk. Dette er vakkert. Du er opptatt av heavy metal. Du holder på med det. Du har en heavy historie. Merker dere hvordan historiene flettes inni hverandre? Og jeg føler hvordan vi blir en familie, en kjernefamilie, fordi vi har noe til felles. Nå må vi bare komme i gang. Nei, vi har ikke tid til å komme i gang. For hun, nei, nå står Berit, innspillingsleder, og vinker sånn. Det betyr ikke ha det bra eller hei. Det betyr hold litt smellet på deg, eller så kommer jeg og tar deg. Da må vi avslutte sendingen. Tusen takk for at du kom og delte en veldig sterk historie. Takk for at dere der hjemme så på. Vi ses neste lørdag. Det må jeg lov å si. Det må jeg lov å si.